Nåde være med deg og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Amen. La oss be. Evige Gud, himmelske far, så er vi enda en gang samlet innunder ditt hellige ord. Åpne våre ører, Herre, og vårt hjerte, så vi kan høre deg igjen. Skap du, Herre, troen i oss ved din hellige ånd og ved ditt levende ord. Herre, kom til alle som er i angst og nød. Kom til alle, Herre, som er bekymret og redde for fremtiden. Herre, kom til alle som strever med sykdom, som opplever livet som en byrde. Herre, kom til alle som er glade. Herre, kom til alle barn og alle voksne. Herre, vi ber deg, Herre, for de som samles til søndagsskole, at du er med der med din hellige ånd og åpner ordet for barna. Det ber vi i ditt hellige navn, Herre Jesus. Amen. Det hellige evangelium for denne 17. søndag i treenighetstiden, det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Vi leser fra det 11. kapittelet og fra vers 17. Da nå Jesus kom fram, fant han at Lazarus allerede hadde ligget 4 dager i graven. Betania ligger nær ved Jerusalem, omtrent 50 stadier borte. Og mange av jødene var kommet til Martha og Maria for å trøste dem i sorgen over deres bror. Da Martha nå fikk høre at Jesus kom, gikk hun for å møte ham. Men Maria satt hjemme i huset. Martha sa da til Jesus: «Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død. Men også nå vet jeg at alt det du ber Gud om, vil Gud gi deg.» Jesus sier til henne: «Din bror skal stå opp.» Martha sier til ham: «Jeg vet at han skal stå opp i oppstandelsen på den siste dag.» Jesus sa til henne: «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Tror du dette?» Hun sier til ham: «Ja, Herre. Jeg tror at du er Messias, Guds sønn, han som skal komme til verden.» Da hun hadde sagt dette, gikk hun og kalte i stillhet på sin søster Maria og sa: «Mesteren er her og kaller på deg.» Da hun hørte det, sto hun fort opp og gikk til ham. Hellige Far, hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. I dagens tekst så er vi inne i et av de mest spennende kapitler i det nye testamentet. Denne historien om Lazarus sin oppvekkelse av de døde, den er så sterk at den kan leses igjen og igjen, og stadig gi oss av sin rikdom. Vi befinner oss nå i den siste del av Jesus sitt offentlige virke. Det er bare noen dager før han dør, dette. Og Jesus, han er kjent i folket, og han er blitt omdiskutert i folket. Jesus både hates og elskes. Han fryktes, og han tiltrekker seg folk. Det som har skjedd før, det er at Lazarus, Jesus sin venn, en av de venner som ikke var blant hans daglige disipler, men som tilhørte den del av den store skare rundt Jesus,
Han, Jesus sin gode venn, han var død. Han døde. Brått og uventet hadde det sikkert skjedd. Og mange hadde nok trodd at dette var en sykdom som Jesus kunne helbrede fra. Fordi at det er vel noe av grunnen til at de har sendt bud på Jesus, om at han måtte komme og helbrede Lazarus fra denne sykdom. Skuffelsen, den må ha vært stor over at Jesus ikke kom. Og i stedet for at Jesus kom, så var det døden som nå kom. Og den kom grådig og skremmende, slik som døden pleier å komme. Familier blir revet i stykker ved død. Vi kjenner og vi vet hvordan det er, vi som har mistet noen nære og kjære. Døden, den har det med å skremme oss. Og ofte så skyver vi bort tanken om den. Men noen ganger så kommer dette gufset fra døden inn til oss, og vi kjenner oss svake, små og redde. Vi kjenner oss da ofte hjelpeløse i denne verden. Og spørsmålet vi stiller oss er, hvor er Jesus nå? Martha og Maria har sendt bud etter Jesus. Han har vært en fast gjest i deres hjem. Men denne gangen så kommer han ikke når de ber. Jesus har hørt deres bønn, men som det står tidligere, han drøyer eller han venter med å komme. Slik gjør også Jesus det i våre liv. Noen ganger føler og tenker vi at Jesus kommer for sent. Vi har bedt og bedt. Og til slutt så har bønnens ord tatt slutt i oss. Men Jesus, han kommer ikke. Og så rammes vi nettopp av det som vi har blitt fryktet så mye. Vi rammes av den sykdommen vi har bedt om frelse fra. Vi rammes av fare. Vi rammes av død. Vi rammes av skam. Vi rammes av redsel. Jesus kom for sent. Jesus sviktet, tenker vi lett da. Men Jesus, han sviktet ikke. Det ser vi i denne historien. For Jesus, han ser noe mer og større enn det vi ser. Han ser ut over det som er tidens begrensning som begrenser oss. Jesus, han ser i et evighetsperspektiv. Og det gjør han også i våre liv. Når han lar sine små rammes av ting og hendelser. For ingen av oss skånes for livets realiteter. Noen får sitt, og andre har sitt. Og det ser ikke alltid ut til at det deles forskjellig ut med lidelse og smerte blant Guds små barn. Guds ord kaller oss til ikke å miste motet når vi ser trengsel og kamp. Men Guds ord ber oss om å løfte blikket. Hva betyr det å løfte blikket? Å løfte blikket, det betyr at vi ser større på ting enn det som vi lett gjør. Vi trenger å løfte blikket vårt opp fra vår nære omkrets og hverdag. Løfte blikket opp fra oss selv og de akutte behov vi her føler. Og heller løfte opp blikket og se at vi er evighetsvesener som Gud har et evig perspektiv med. At vi er kjent av Gud fra før vi er et foster. Og at den Gud vi tror på, han har skapt denne verden med sine hender. Og at vi ser inn i det bildet,
og inn i det syn som vi finner i Guds ord, om hvem Gud er, og hvem Jesus Kristus er. Jesus kommer alltid i rett tid. Han kommer i den tid da han ser at hans ord kan gjøre den gjerning som han vil. Martha er vårt forbilde i dag. Hun søker til Jesus selv om hun kan tenke at han har kommet for sent. Og i sine ord så sier hun dette og viser oss hva hun tror og tenker. Vi leser: Martha sa da til Jesus: Herre, hadde du vært her, da var min bror ikke død. Men også nå vet jeg at alt det du ber Gud om, vil Gud gi deg. Hun søker Jesus som Herre, selv om hun ikke forstår hvorfor han er kommet for sent. Men hun vet at Jesus er her nå, og at det kan forandre denne situasjonen. At han kan gjøre noe som kan ta bort den sorg som hun føler. Hun har tidligere erfart Jesu ord. Hun har lært av den sjelesorgen som hun fikk den gang hun tidligere hadde han på besøk i sitt hjem, da Jesus talte til henne om det ene nødvendige. Det er det hun husker nå. Det ene nødvendige. Jesus. For nå har hun lært å søke Jesus først. Nå kommer hun til Jesus slik som hun har lært av han, med sin nød, og ber om hans hjelp. Hun trodde at Jesus skulle helbrede hennes bror. Og det sier hun også til Jesus. Hadde du vært her, da var han ikke død. Hun har kanskje en ufullkommen og liten tro. Hun tror ikke at det er mulig at Jesus nå kan reise Lazarus opp av graven. Vi vet fra tidligere at Jesus har reist opp døde, men ingen døde som har ligget så lenge i en grav. For det må da være umulig. Jesus sier til henne: din bror skal stå opp. Og Martha sier til ham: jeg vet at han skal stå opp i oppstandelsen på den siste dag. Men Jesus sin gjerning, den er ikke avhengig av hvor mye hun tror. Og hun har allerede en tro på Jesus som Guds Messias, og det er en frelsende tro. Hun vet ikke omfanget av dette. Og slik er det også for oss. Vår innsikt i de himmelske hemmeligheter, den er svært liten. Vi ser og vi skjønner så lite av det som har med Gud og hans rike å gjøre. Men så er det ikke vår innsikt, vår kunnskap, det avhenger av for om vi blir frelst eller ikke. For Gud har i vår dåp, ja, der har den treenige Gud handlet med oss, og der har han født oss på nytt inn i dette riket. Og det er en seirende tro å stole på Jesus. Det er altså en tro som bærer med seg evighetens seierspris. Jesus, han fortsetter sin sjelesorg. Jesus sa til henne: jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Og hver den som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Det er som om Jesus har drøyet med å komme, bare for å kunne gi dette budskapet og stadfeste det ved å reise Lazarus opp av graven, et lik som stinker opp av graven. La oss lytte til Jesu ord i dag. Jesus er oppstandelsen og livet. Dommen over de to mennesker som syndet i Edens hage og som døde i synden der, den dom som rammet oss alle,
den død vi alle ble en del av. Det er det Jesus er oppstandelsen fra. For i ham som går veien ut av denne dødens tilstand, og ut og inn i det evige liv. Et liv som er fellesskap med Gud. Og derfor så er han også livet, det eneste. Det er ikke noe egentlig liv utenfor han. Med troens øye så ser vi det. Da ser vi at det bare er i ham det er liv. Og Jesus fortsetter å tale. Den som tror på meg skal leve om han enn dør. Ved tro gis denne evighetens gave. Ikke gjennom gjerninger. Nei, ved tro på han som er oppstandelsen og livet, at han er Guds sønn. Denne troen, den gir evig liv. Et evig liv for oss. Det skjer noe med Martha nå. Jesu ord når inn til hennes hjerte og i hennes sjel. Og her skaper de ordene trøst og tro. Og hun vet ennå ikke at hun skal få se Jesu oppstandelseskraft med sine egne øyne. Men hun merker at Guds ord gir trøst. Martha opplever at Jesus hjelper henne i hennes nød, og denne hjelpen vil hun da at hennes søster Maria skal få del i. Maria, som sitter i et menneskelig mørke. Hun er pasifisert av de mørke tanker i hennes sinn. Det er tanker som ikke hun kan styre eller rå med. Og da kommer Martha til henne og gir henne et vitnesbyrd om Jesus. Jesus er her. Mesteren er her og kaller på deg. Jesus ser etter enkeltmennesket. Han som er den største ser etter den minste lille. Og han kaller på henne. Slik kaller Jesus på hver enkelt av oss. Mesteren er her og kaller på deg. Han kaller på deg i ditt mørke. Enten det er sorg, angst, bekymring, synd, skuffelse, sår, travelhet, depresjon, fortvilelse. Ja, så jeg kaller hans om å komme til ham i hans ord. Det er til deg nå. Kom og lytt, sier han. Kom og spis ved mitt bord. Ta imot mine gaver igjen og igjen. For jeg er oppstandelsen og livet, og det trenger du. Martas gjerning, å bringe et budskap til noen fra Jesus, det snudde situasjonen her for Maria. Ordene om Jesus skapte lys i henne, og hun går. Og da kommer Maria til Herren over himmel og jord. Og hun ble ikke skuffet. For foran sine øyne så fikk hun se en mann bli reist opp av graven. De la han inn i graven full av sykdommens herringer. Men han, Lazarus, ble ved livets ord kalt ut av den samme grav som et friskt og levende menneske. Dette er Jesus, vår Herre. Til han er vi døpt, hos ham tilhører vi, og han er her hos oss i dag. Ja, Mesteren, Herren, han som er oppstandelsen og livet, Mesteren er her og kaller på deg nå. Ja, nettopp deg. Kom til ham. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og som være skal,
en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.